Dette skjedde. En gammel klassekamerat, han var det min kone ville kalle en fugl, dukket overraskende opp på fødselsdagen min med en kasse øl og et lydopptak fra gymnaset som han på død og liv skulle ha med til å høre. Cecilie gikk og la seg. Hun hadde fått nok av ham alt etter en time, mens jeg syntes ikke godt jeg kunne slå følge, selv om jeg hadde lyst. Når han nå først endelig hadde funnet meg igjen, som han uttrykte det, etter 23 års adskillelse, og dermed heller ikke, hvis jeg forstod ham rett, hadde til hensikt å gi slipp på meg med det første. Vi satt i hver vår stol inne på arbeidsrommet mitt og lyttet til kassetten som var cirka en time lang og inneholdt et uredigert opptak av en såkalt debatt, i det som på den tiden ble kalt Anarkistisk Elevunion, et navn som selvfølgelig var ironisk ment av vi som overbeviste anarkister forkastet enhver tanke om en union, eller andre former for organiserte sammenslutninger. Og det første som slo meg var hvor velkjente alle stemmene var, på tross av årene som lå imellom.